Rocket League turnering. Den tror jag du hade klart. To av tre spillere på laget. Må bo i en kommun. Her er Sande Ulstein Hareid. Ja, men det, de sier bare du bor på Hareid. Så du bare legger opp en dialekt. Ja. Faen! Faen rolig 5000 nå. Det er jo litt interessant. Hør den PS5 der, hei hei. Er det det? Ja, nesten. Ja, det er vel det faktisk. Shit. Men hvem er det faen jeg skal spille med da? Åh, ingen god Rocket League, åh. John Arne da? Er ikke god nok. Hallo. Det er greit det. Eller, jo, altså... Nå vet jeg ikke hvem... hvem som melder seg på da, selvfølgelig. Men visst... Nei, jeg vet ikke. Rolf kan være her ennå. Jeg er ikke god nok han heller. Det er sikkert jævlig god nok. Kanskje jeg og Rolf. Mark, hva er høyeste ranken du har vært på Rocket League? Jeg vet ikke, 100 nok, ja. Mark! Det er jo ikke sånn ranking-system fungerer en gang. Altså, jeg spiller... Sorry. Jeg spiller ikke så ofte. Hva du mener da? Hvis det er level... Whatever, whatever. Nei, men hva du mener med rank? Når du spiller ranked? Tell, får du en rank? Hva er den ranken? Hva er den platinum og sånn shit? Åja, sånn. Nei, jeg har ikke peil på hva jeg... Hva kan du se det? Det er jo fordi du aldri har spilt ranked, Mark. Jeg har aldri spilt den noen gang. Tilbake i season 1. Har ingenting noe råd. Nei. Vent, vinnerlaget får et lavkort på hos Elkjøp til verdi av 5k. Så du må dele 5000 på 3. Du kan bare lyge og si det er gratis turnering til alle andre enn du. Hvor man har noe med det. Du payer 5k for å være med. Ja. Faen meg, jeg har brukt jævlig med peng. Arne bare har. Gitt dere helt på pro-clips, eller? Det gjelder sikkert, men det er dobbelt XP på kod i helga, så... Kjell. Åh, flinke dritt. Shit, da! Enemy destroyed.
Fy flate, hadde Daniel vært der nå? Han hadde vært øverst da. Daniel, hva faen Daniel? Ja, han er svinegod. Han får noe sånn 30 kills. Han får noe sånn 30 kills og 5 du. Han er helt drøyt. Det är så kul att spela. Domination. Domination, yeah. Half time. Ja. Fick du det care package? Ja. Fick du det care package? Det är backlock. Det är backlock. Bra, bättre backlock i på koden på FIFA då. Switching sides. Hej. Är det strike? Or capture the objective. Capturing objective as tasked. Take out that counter spy plane. Nei. Åh. Kjepa ikke den er på andre siden. Svarte. Spy plane detected.
Ja, det var ikke Care Package den siste chopperen han har da. Det var den fikk jeg tak i selv. Har du den på streak? Mhm. Du vil fylle av sånn, ja.